syngjandi at himne ber. Öldirnar færa, öldir munnu koma, alt eftir alt sökkur undir mål. Ongat du tagnar, ljóið av himle, som gleðir salir her og fold. Englar ta kovu, jólanótt for hýrun, mann eftir mann hørte sama lem. Friur av foldun, menneska frøte, ter føddur frelsare ui dem. Ja, gledelig jól öll somol og velkommen til hesa løte i morgon, dette møte som vi strømt ur Ebenezer. Vånande har det haft noen gode dager sammen vi familie og vinnon, begge til som er hjemme i førjon og til som er støtt æresteier. Hjertelig velkommen, og det er så godt å kunne komme sammen om Herren, enda høgtøy som vi minnast da Jesus ble født inn i Henteheim. Og han kom for å frelse oss. Og han ser hver vi i livet, som vi kanskje har nekva strøyast vi, sjuko og annars kanskje sakna en av sine kære som er færen undan noen. Og som vi kanskje føler seg vel og høgt i livet, har ikke nekker service, tro på løkere, men og han ser at det gonger alltid opp og ned i livet. Og han ser, så har vi bruk for Jesus hver ønsker av oss. Det er ikke vi at gjøre morgen, har vi egne ventet han, og vi tar en jolasangatræt. Han er nummer 103 i Nødje Sangfolk Guds Folks, til sangren i kvarjer Vran og Lysa, og blektra Mongljøs i kvöld. Ui kvarjar Vran og Lysa, og blektra Mongljøs i kvöld, og badna hendur nu vysa, mot himmelsk stjörnu fjöld. Tei halsa nu gled vi sånje, du frelsaren fötter vær, som sonor at himna konje, og glede til folk han bær. Ui eine kropp og i fjåse, er hans herra leva stå, og utan fyre var ljøse, og inte slitt engla ljå. Her fyrst og förhørte sånger, tænåt iver David se, in evige himmelsånger, som nødgjører kvann ein dag. Tann sånger som altor tånar, først jola kvalt høyra skam,
trånar och i himle och dejan vann. Gåan dag, minst jeg til Guds fri, her som du erstatter henta sørsta sunnedag og i åren. Vi tar just fatjar hilde at Gud leser i åpenbær i holdet, da Jesus var føtter inn i hendan heim. Okkar bønner er at Herren skal åpenbæra seg fyrt her ute, jøkna sang og tale, så du kan oppleva jævlig evangeliet sånn. Jeg tykker det frelser er føtter. God har ikke sleppt okken på fjall, men har utvid okken, men vi er heim til sin sjåls. Og her som vi er i jøkne, sånn hans er Jesus Kristus, som leser fua, som lever folk, og som døy for synder okkara. Og reis oppat i kraftgods, og som i det han lever fyrir okk. Vi skal bya sammen. Gå og god og feir, takk for jola bådskapen, at vi føring Jesus var frelst av bo etter mennesken. Vi takkar deg for glede i bådskapen, at vi trykker Jesus Kristus, og deg hans er for jokken, her vi finner fire gjengsindene og evet liv. Sikna bådskapen som Svenning skal bære fram ur åretøynen, sikna sangen, og sikna alt de som hese løte lui av. Og vi bi hese bøn. Og i navnet Jesus er. Amen. Vi synger sangen nummer 244. Og Jesus ditt navn er uvanta et visst. Og at nå hører vi Svenning av loftet. Og Jesus ditt navn er uvanta et visst. Mun kjeppur, mun stavur, mun verndar borgå. Må tilsøtt ein løstrikkur, vøykun ein styrstje. Og visste, ja visste, hvor sval hetta tå.
Ja, det er en glede her i dag å kunne bære en påske fram om en frelsere, Jesus Kristus, som kom at bjerge oss fra en evig deia og gjøre oss en evig vevn. Og det er med vevn at du som luster disse løtene, at du verilig først disse livende vevnene fødte inn og ut i hjertet og i det, om ikke før, og kjære tid som øyer seg vevnene, at de skulle være styrst til seg vevn, og kunne bo seg vevnene videre ut til andre, som enn ikke kjenner hese vevn. Tog hette vær for alt folket, at Jesus Kristus var båren inn og i hende heim, som vi har hørt om sånn jeg nå om hese jævlen. Jeg minnes for mange år siden at det var en medver her i samkommende som kalles for Jekvann Skoilendal, som ofte hadde platt til å tale evangeliet, og særlig var det innenfor bibelundervisning at hesen medveren gjør det seg galtende, særlig fra Gamla testamentet, tog seg. Og med annet tog seg han ikke om det profetiske året, om at Jesus Kristus skulle være føtter, og det omstødene som han skulle være føtter i. Han var alltid avhåverder at lusta etter. En av dem minnes det at han leser et år ur 17. Thessalonikerbrevet, og det er året jeg skal lese her i dag. Og som skal være mot evne her i dag. Mot evne i dag skal være hettar, at vi trøster folk mot, og vi øyer en evige og en livende vevn. Det er året som Jekvann Skoilendal les, som jeg minnes særlig vel til var hettar. Og i 17. Thessalonikerbrevet kapittel 2, og versene 16 og 16. Og han sjálvur, Herre okkara Jesus Kristus, og god fægir okkara som elskar i okkon, og i nage gav okkon evig trøst og gaua vevn. Han trøste gjørst og tykkara, og styrste tykkon i öllum gaua verske og allare gauare talum. Det var særlig hettar som jeg hugsa om, en evig trøst og øyna gaua vevn. Og det var det som Jesus Kristus kom i heimen at gjeva hver en øynstukken av okken. En evige og hun lekket sett, øyne øyna livande vevn. Så igjen 13. august i år, her var Heine Lutzen og jeg har sendingar i Lindene hver frutja morgen klokkan 12. Og hesa sendingar hava bor i høyte, trøste folk mot. Og hesa sendingar hava helt av fram og i hesa koronatøyene. Og jeg fikk hette innskått ta i sommar, at hava hesa sendingar til at trøsta godsfolk. Trøsta tykkun som rundt om landet, og eisne tid som ærastemme. Så godsfolket tørvar trøst, og tøymen som enn ikke øye hesa trøst, tørvar sannelig hesa evig trøst. Og tøy skal jeg her og det eisne bæra ein bådskap, og jeg ber fram av samme øtje, at trøsta godsfolk, og at bæra en evig trøst inn i saltøyna om Jesus Kristus, som kom i heimen av frelsa syndar, og hun tørvar alt hesa Guds trøst. Og det stendt skriva et år og i 17. Korinthbrevet som vi skal lese opp her nå, og det et valgsigna år som skriva stendt såleis. Det stender at og i det første kapitlet stender skriva såleis når lova vår være god. Og det kunne vi si det. Lova vår være god eisne for jævlene,
Lova å være god for alt. Lova å være god for at hese her deianer nå tar farner at landjast aterater, heila alt som Herren skapte og sette på plass og søgnar tog, til viskar til minsta, kan man säga, komma, hvis man kan se det så här. Guds år viskar. Og jeg husker om det nå ta og jeg hørte i sjønvarsen om det var tan 21. Hadde det vært, og i en sending tan 21. Ta sier sjønvarsmevnen Solsner, og i morgen ta verer dæveren 8 sekund langere enn i det, og 1. januar så verer han 20 minutter langere. Hvordan vet vi det her? Jo, vi vet det her, til Gud har skapt heimen, han har skapt alle kløtene rundt om oss, og alt det som og det viskar alt fullkomme, så fullkomme, at en sjønvarsmæver i fergen kan sia og i morgen verer dæveren 8 sekund langere. Hette god som vi taler om. Hesen god som har sett alt dette i verk, som Hans Marius Eide skal skrive i en bok, som kallas hitt eventlige gongverket, og det viskar enn tan det i det, og det fyrir viskar så langt som Herren hever setta opp, og så langt som det skal viska. Det var og natt, vetur, var og sommar. Det som jeg skal lese dette året i 17. brev Paulus her til samkomna i Korint. Nage vere vittikon og frigjør fra gode, fægir okkara og Herren og Jesus i Kristi. Lova vår vere god og fægir Herre okkara Jesus Krist. Fægir miskunnar og god allra trøstar. Han som trøstar okkon og i allare trångt okkara, fyrir at vi skulle kunna trøsta teg som og i allsins trångt, vi trøstene som vi sjølver vera trøsta vi av godem. Og det underfullt at hetta øyavitt og i Jesus Kristus og i honom eina. Måtte Herren gjørst det, at til å henda det være styrstur og være trøstaver, og som det var nevnt i byrjanne, det kan være så imes som vi er færen i kjøkkenen, hesa sørst og tøyene. Det kan være sorg, det kan være motgångt, men vi ønsker henne å bære en trøst til saltøyene, til hustøyt og til alt som lusta her i det. Det stender et år og i salme 4 2 skrifter som jeg elsker, skriva stender såleisner og til salmen som en underfull salmer. Og jeg skal lese det opp her nå. Det stender såleis skriva. Det stender at ta og hjärsta mot vær åfullt av øttafullen hoksanon, luvgaie trøst tuin sal møyna. Og viner, det min innerlige vøvn, at trøsten fra erva, trøsten fra en livande gode, skal søkka seg inn i tuina sal, at du skal få seg evig og trøstene her i det, og i jøkken andre Guds, og i jøkken Guds år. Og så stender et annet år i samme salme. Jeg stender såleis her, vær ikkje Herren hjelp min, så boe kjøtt salmen og i deg tøgn. Og det verilig så satt som det Og hetta kunde en maver som skriva i henda salmen sia, at vær Herren ikkje hjelp min, så boe kjøtt salmen og i deg tøgn. Og i iverstans tog mange av tykkene som sitter og luster her i det. Tid færre jøkken djupa delar. Tid færre jøkken nekva sorg.
og kanskje storaner og eisne fire framman. Hese meveren har oppleva hettar, at kjenne hettar, vær Herren ikkje hansara, åtte han ikkje god feir i himle som sin hira, så hei han bo i deia tøgn. Men det er ikke Herren ikke. Herren ikke ser en lovprysande skæra her av folk, og en så hirane som kommer vi glede i boven, tar søtt at det finner bøyne om at tikkun en frelsare føtter som skal være en frelsare for alt folk, for det og for med vi. Måtte Herren signa kun einstakken avtikkun og isen her. Og en av de bådskapene som vi tar båret fram, og i kjøkken til sendingar som vi tar haft, som vi nevnte i Johanne, og i lintene frutja måtnar, han evige bådskaperen som vi leser om og i 17. Timotheus av brevet, som en valgsiknav bådskaper til ødel godsfolk. Her skriva stender såleisnar. Her stender skriva såleisnar om at jeg tar Jesus kommer atter. Ta Herren for å komme. Jesus døye av Golgata kross. Han var født i Betlehem. Han døye av Golgata krosset. Han røys opp etter påskamorgon. Og av kvitesånda ta kom heila i anden iver og i samkommet gods, og fødde samkommet gods kan man säga. Jeg minnes for mange år siden vi tog seg om at her vi imiske samkommer. Og det da nekvar imiske samkommer som og i landet okkara. Og som jeg halda kanskje til at jeg får nekvar samkommer, men det halde jeg ikke. Jeg halde jo flere ved og jeg bare gos år fram jo bedre. Men så øynafne så tog seg vi om at det her, og onker sier kanskje just det som jeg har sagt nå, at det er kanskje vært bedre om det var å få samkommer og ikke så negva samkommer av imenskoslega. Men ta minnes det at Heine Svarthamar, min gode viner som fører onkel Aron, han var ikke mer 29 år gammel til han fører. Han sier det av sin egna særlig hatt. Han sier såleis, han sier tid. Jeg skal si at det er ikke noe ting. At jeg bæge jævlamauer, og påskamauer, og kvitsunamauer. Det vil si at alt dette her inne i hesson som vi taler om. Var Jesus ikke føtter, var det onka postur, og ønsken kvitsuna, og ønsken bådskaper. Men var Jesus øynans føtter, og ønsken postur, så var ønsken baut for sint, og så var ønsken trost å bæra nøkron her av folk, men nå trosten her, hendan evige og valsikne av trosten, og det hendan som jeg skal lese nå, kan jeg skriva stender, og i 17. Thessalonikerbrevet, kapittel 4, om heter ta Jesus kommer atter. Skriva stender såleis, at Herren skal sjálfur koma nyer av himle vi veldesråp. Vi rødt iver angels, vi lure gods, og tei som dei i Kristus. Tei som dei i Kristus. Skulle fyrst rysa opp, og sjøjane skulle vit i liva, som etter vera rikt bostur i skudjon sama vid taimon, at møta herran i luftene. Så skulle vi alltid vera saman vid herran, og så sier han hese, valsikna og år, kære viner som loja av her i det, trøste ta hver annan vi heson åren. Årene om at Jesus kommer, han som var født i Betlehem, han som døg av Golgata, han som
røys opp påskamorgon, som får til himmels, han skal komme atter etter tøymon som han har vunnet vid deia søgnon og endreløysingar verste søgnon av Golgata kross. Det underfullt. Hette her okkara bådskaper. Og hesen bådskaper lyka fruskliger som har vært til første jævlanåttina da Jesus sier øttest ikke. Det kunngjør til en stora glede og jeg skal være for i alt falske tikkun ein frelsare fødder. Ikke en jævlamæver, ikke en lærare, ikke noe annet, men tikkun ein frelsare fødder. Vi trangte til ein frelsare som kunne endur løysa okkun og gjeva okkun ein livande vevn og til som manna attene tørvar. Og skriva stendur eit år som i øyselig bedre tekken her dem, som stendur skriva sålesner til og Jeremiasen. Det godt å vite hver og åren og det var sånn fyrr hadde folk alltid Bibelen vi. Nå Bibelen enda av telefonene, og henne kan man så øyselig ha vi, og blei opp. Men det var stuttelig at sånne folk blei opp i Bibelen, og gjeva seg stunder til å blei, og talerne gav øyselig stunder, så folk ikke at blei opp så at jeg kunne sånne hver og det var lise. Og nå får jeg lese i Jeremias 29:11. Og dette her det som Herren har på tøyen, en bådskap til tøyen, just her som to nå så løt om. Tøy veit, sier Herren, veit hva atle. Ja, veit hva atle. Jeg nevnte i Johan om hvordan Herren har sett alt, mana og stjøtner, og sol og alt, og i gongt, og alt viskei ut i sekundene. Til hesen Herren som sier, samme god, skaparen som sier, tog veit hva atle, og hevi og hoa, vi vujande tikkun. Sier Herren, friar atlaner, og ikkje vannlokk og atlaner, djeva tekum framtøy, djeva tekum vevn. Hette det kære viner. Hette det som vi bor her i morgen. Hette bådskapen som vi ikke er bedre ut. Hentan her dagen, hentan søgneste sunne dagen, den nødja byrja som vi ikke vita om. Og han sier også noe annet rett. Han legger hette rett, kære viner, han sier at tid skulle akkalla meg, og færa a bia til mun, og skal høyra tikkun. Tid skulle søkja meg, og tid skulle finna meg. Ta i til søkja meg av ödlun hjärsta tikkara. Det ikke underfullt. Det ikke en gav bådskap. Det ikke en trøst at bære ut til okkara folket der, såles nær eldre. Og Herren var sikker i hendene i bådskapen til hver eneste øyn av okkom. Skriften sier til baden født okkom. Og til det har jeg hildi av jævlen. Men, og i profeta årene om Messias, stendet skriva såleis. Ikke bare at baden født okkom, men her stendet skriva at sonor given okkom. Og til soneren, Jesus Kristus, som ble given av Golgata krosset, føtter inn i hendan heim, levde her i 30 år, stod framfor Israel, og i 3 år omlai, stod han framfor falske, gikk av stranden i Galilea, gikk Galilea fjall, nian til Jerusalem, og ble hongt av en kross, for det og for det med. Og her stender så underfullt skriva, og Jesajas nutja, såleis, tog baden født okkon, og sonor given okkon, og given her og mer. Og så stender vi her, hver han hessen sonoren, han øyter underfuller, ja, han underfuller. Og han øyter radjevare,
og han øyter veldigur god, og han øyter evigir fægir, og friar høvding. Ja, frier angant i hesum heime. Om det hæsar av angstane, så kikna det opp en ærastane. Men hese frieren som han kommet vi og hjørsta okkara, han evig, vi en evig fri, en valsigna fri. Det valsigna og døyrabart. Og det var Israel, Guds folk, som først og fremst fikk hese lyftene. Hetta lyfte i Gamla testamentet, og hese veldige bøkene som i det Gamla testamentet, som den største parten av Bibelen. Det var skriva til det jødiske folket først og fremst, men øysene til okkom. Og her stender skriva, og i Sakarias bok, stender et underfullt år skriva, som jeg skal øysene lese opp her nå i saløtene. Jeg kom fram av at det året nå en dag, og jeg tenkte at dette året skal jeg lese opp her i morgen. Og det gjør jeg nå. Vi året herrens, der stender iveskriften i kapitlen til mennesker som har sett det, men til å ha sett det tog til å lyse til jøkkenen, og settes iveskriftene Messias og signingen av tog hansere. Tande skal standa huset Davids og tøymon som i Jerusalem byggva, kjelta, åpen, møte synd og aurønsko. Og hatta det som Herren taler, og det til tøyen, det en kjelta som åpen. Henda kjelta åpna av Golgata, og hon åpna av Jesus Saron, da han blødde ut av Golgata-krosset for te og for meg, og gav sitt liv for meg, og te, ta var han den kjelta åpna, ikke bare for jøden, men øysene for meg, og øysene for øynene og kvarene som høyre, henda kjeltan her og i måte synd, og i måte ørensko. Det en sanger som vi har i bøkene. Og han kjelta som var åpna hina for, enn vi kraft og nå i søyne, enn hun flyter her, nekka så det stendet det. Ja, tog det at vi gjør det at vi taler mildt ved Jerusalem, som skriften sier, og vi taler mildt til Guds folk. Vi taler mildt til tøyen som ikke kjenner Herren, og vi sier vitter som skriver stenter, og i Isaias 4, det et eisen så underfullt år. Eisen i Gamla testamentet, hver Herren heier, så inne valsigna av år til sitt egna folk, hver han trøsta i sitt folk, vi at det skulle komme an æra tøyer, en sorgar tøyer, og motgångdar tøyer. Han sier såleis når Isaias 4, trøste folk mot, sier god tykkara. Det ikke hver som helst som sier at det god okkara. Tale mildt vid Jerusalem. Og så sier han, og råpe til det. Du heter en glede på. Hette ikke nekka som skal kamas bostur og sier så å si nere i ermena. Dette skal ut, som han sier, fernigene høgt fjall til glede på Jerusalems. Råpet til det strøytes et enda, skuldtes golden. Og det påskaper okkar her i det skulden. Tun evige skuld imot i hinn og livande gode. Hon golden, og hon golden til fullnar, øyna fer med alla. Jeg har fortalt øyna søve så ofte, jeg skal ikke færa og smalloder vi i søvne, men jeg sier som sangren sier, jeg elsker hese søv. Til søvan om mine egne mamma, da hon kom til trygg av Jesus, som øyne tredje arakom. Ta lavet kvinnerne av sang i en 14 dager etter at her, etter at du ått. Og hva gjør det mamma?
Mamma får å lese og Jesu valgsigna og bøk. Hun får å lese og i Nødja testamentet, og hun les og i Kolossebrevene, og jeg skal lese til han som hun les ta. Etter vær henne til frelse, og etter vær henne til denne trøst, og i ødlån henne er løyve. Hun ble nesten 100 år gammel. Aldren hørte du henne klæja. Aldren hørte jeg henne være avnøgta. Men henne er nylig i løyvene var hettar God har vært gauer og imot dem her. Ta jeg la sangvisen og 5. badene, ta les som hettar om Jesus. Øysene tykkon som var deg og i synden tykkara, og omskarna stande tykkara. Gjør det han, for Jesus, Messias, sånne Guds, gjør det han livande vid honom, og han fyregav okkon öll misbrot okkara. Og mamma les vi og han utstrika i skuldarbrev møte okkon, som vi bovun synen gjekk okkon i møte, han tog ta bort skuldarbrevet vi at negla ta av krossen. Det var liot, frelsa, en evig trøst for ein og kvann av okkon som vil, og mamma, hon vil det sannelig. Her og ta, tog hun imot Jesus Kristus som synen personlige frelsere. Løy mer at nevna ein mann av træt, som jeg elsker å høyre ber evangeliet fram, middel anna og her og i Ebenezer, sérstaklig av samfunnsmøt. Han var gøtemæver, ja, han var verilegande øyesmæver. Han var ur høynastov av øye, men flotte som holdt unger til Sirigød. Gottfred Thomsen. Og hans platt av vittna. Og han hei en særlig tekst som han oftast hei. Og den teksten skal jeg øyne lese opp her i morgen. Og en signa en tekst, og jeg hever trøst visser til øyna og hverja strujande sal, som strujest sjálv kanskje av vinna frelse og tokka seg gode. Slepp hessen her. Slepp hessen allon egnon røntun. Da Jesus sier av Golgata krosset hettar, det fullgjørst. Han sier ikke holdgjørst, men han sier det fullgjørst. Det var så at han var i en trø kjasser som vi skilje, og for at jeg ber bådskapen fram her, og han sier at han var raktor ur sin sal av syndene. Synden tingte i henda mannen så nek. Og han sier til ham, og han var med av det beste året, og han ber en leip av bækene. Og han sier, jeg hakna i under tingtene, men det var ikke av leipene, det var av syndene. Han sette leipen fra seg, leie seg av knævi en støyn, og råpa til en livande god om nage og frelse, og han blei frelster, og han vittna i oftane, og han les hes i år. Han har en danska eller norska bibel som der hadde ta. Henda bibelen kom ikke ut av første sinne for 1948 nekrar, og så kom han allmänt ut i 1994. Og tar vokse opp visen her, tar løs så norsk, eller dansk, det vil si danska bibel. Så leser han dette her, at dansk, eller hva det var, det vet ikke, men han sier så sånn her. Og så, for jeg lyser hver støv han var ui, han var vøgnleiser og var fortapter, så sier han,
Til medens vi ennå var kraftes løse, døde Kristus til fassa tid for ugodelige. Og så leier han at treet hettar, ugodelige til være. Han har synda jottan uitui. Medan vet enn var måttleis, medan vet ikke konto, var deg i synden og misbrotten, ta deg i Kristus, da i tøyen var kommet til fastsetta tøy, og til fastsetta tøy til Herren, jeg leser om han skulle komme atter, og han kommer atter, det var to som sekunder i kjønnvarten. Det er 1 sekund langere, 2 sekunder, 20 minutter, det er vært ut i sekunder, at himmelen skal åpnes, og Jesus Kristus og soner skal komme ned. Ikke 1 sekund og sånt, ikke 1 sekund og tullja, og hvert er enda malet. At teka til hjem som tro av Kristus, og som elsker av åpenbering hans herre. Og i sånn og Jesus Kristus. Jeg får nå å be en bønn, og jeg får be til som kanskje kjenner de raktene årene, jeg be til om at jeg be seg bønene sammen med der, sammen med mer. Jeg har en kattla av det, og det, du har hørt dette. Taler vi igjen. Be til hans herre. Det står her i Isaias, at de skulle kattla av meg, og jeg skal høre. De skulle be til meg. Himmelen er åpen. Himmelen er åpen, vinner. Horen inn til himmels er voi åpen for øyn og kvann som vil komme. Vil du komme nå? Så kan du be sammen med en stuttabøn, hver du ber god frelsa til en sal. Gå god i himmelen. Jeg ønsker at tryggva at det er. Men det er bådskap som jeg vil hørste det. Jeg ønsker at han skal være en pastor av mine løyve. Jeg er trygg ved av Jesus som frelser av mine. Hjelp meg å fylge honom. Amen. Må Herre var sikna til, og du i en trångare støv nå, det kan være av imiskosle, det kan være likamlige tropløkker, det kan være sinneslige tropløkker, det kan være ære tropløkker i løyvetøynen, og du finner ikke ut hur hesen i seg løtum. Kalla Herren. Kalla Herren. Han vil hjelpe deg her. Han kan hjelpe deg her. Kalla av Herrens navn. Måtte jeg Herre sikne til, som vi har lytt av her i dag, at saltøyen kan være bjerga, og at løyvtøyen kan være vukt Herren til ære, og tjenest og ta stått og tøy, og jeg befærer ikke å hette faltaløyv, og så ferdig jeg innskjøtt her, og til en ødlund som jeg var lyst av her, og et godt og valgsikna nytt år 2021. Ja, vi tackar Svenning för den goda och lovgivande bådskapen om Herren Jesus. Och när vi får synja den sista sanchen, så skulle vi minna av att mycket kvället den 13. december tar vi då oss en nätvarspa, badnasending vid Röntgenkorn under Brunne och Gentekorn och Kasia,
til løyker om hirarnar og vismennar, og ta var sjøva og båskapur. Og 18 klokkan 21, ta var en løta vid Sankorn i Ebenezer og en nutjarsbåskapur. Og tid kunne finne hesa kunning av ebenezer.fo. Og vi får enda ved Sanchinon, nummer 45, til Luttle Stavur Betlehem, og vil takke at roi etter det som Svenning var inne i at Anna verset sier, Herr frelsaren var føtter, som i himle høa og nutja vån til borstor vilsta, manna at nu ber. Og til til at det Herren som gjør okkur nutja vån, og gjør okkur vån kvønte. Vi tackar öllum för som har lyft av i morgon.